Full stillhet råder nå over idrettsplassen. En av blåtigene gjør seg klar til å ta straffesparket. Der kommer ballen. Den treffer keepers ene ben. Den går i den ene stolpen, så i den andre. Men der kommer en av blåtigene og sender ballen i mål. Resultatet ble altså 1-1. Og hvis jeg skal si det jeg mener, synes jeg det var temmelig rettferdig. Både fantomene og blåtigene takket hverandre for kampen. Publikum ropte hurra. Noen syntes at Nilsen hadde vært så flink at han ikke burde gjøre noe annet enn å være fotballdommer. Ja, det var en fin kamp. Hør, er det ikke Dennis som roper noe? Kom igjen, alle blåtigre og fantomer. Jeg har brus og boller hjemme i hagen. Du, Nilsen, og du, søppeltømmer, er også velkommen. Jeg også. Så gøy, så gøy. Ja, denne dagen kommer jeg ikke til å glemme så fort. Det har vært givende og morsom. Dessuten synes jeg selv at jeg var en utmerket dommer. Jeg tror faktisk at jeg er i bedre form også. Men nå drar vi hjem til Dennis. Jeg er tørr som sandpapir i halsen. En brus var ikke noe dumt forslag. Og så toget alle i vei. Og der de kom frem sto moren og faren til Dennis klare med brus og boller til alle. Vær så god, spis så langt det rekker. Ja, det var jammer et hyggelig selskap. Trodde ikke at jeg skulle bli bedt. Sånn kan det gå. Jeg var så tørst at jeg kunne ha drukket bøtter. Det var fryktelig anstrengende. Jeg ble helt svett av å løpe rundt på banen. Jeg hadde ingen anelse om at du hadde slike skjulte talenter. Dennis, du skal alltid være min venn. Jeg skal tenke på det hver gang jeg ser en fotball. Driver du noen annen form for idrett også, kanskje? Jo, jeg gjør av det. Går på skøyter. Da skal jeg tenke på det hver gang jeg ser en skøyte også. Da. Det er fantastisk så mange mennesker det er, da. Ja, slike selskap skal vi ha flere av. Nå må dere spise og kose dere. Kan jeg ta en bolle til, tro? De var svinaktig gode. Beste boller jeg har smakt noen gang. Har du fått noe is da? Det vil jeg ha. Det er jammen en hund også. Kom hit da, visken. Hund? Ja, det skal være visst. Den burde visst jeg kjenne. Jo, jeg kan forsikre deg at jeg kjenner den. Nei, skal vi ikke skåle litt da? Det er så hyggelig. Hallo, hallo alle sammen. Nå synes jeg vi har det så hyggelig at vi tar en liten festvise. Pappa synger først, så stemmer dere alle i med refrenget.